Du kan se på kartet hvem som vil rive seg løs fra Spania, og det er de som bor i de grønne områdene. Ja. Nå har vi ganske nøyaktig 800 kilometer igjen. Ja. Jeg så det står 450 til batteriene, for batteriene er 350 kilometer. Det er ganske få i dette området som vil det. Og på franske siden, i franske Baskerland, er det enda færre prosent som vil det. Fordi de har sett enormt spektakulære sensorer, enda høyere de har i Catalonia. Ja. Catalonia er det som er mest syke på løsningen. Men baskerne har fått så mye for å ikke holde på å snakke med sånne ting. Det fungerer ganske bra. Baskeland har et selvstendig skattesystem, at de styrer selv skattepengene. Ja, de også, stemmer det. De mener at de betaler veldig mye for folk som ikke gidder å jobbe i syn. Juna, Pamplona, det er der vi skal. Victoria Gasteiz. Vi skal ikke til Pamplona. Vi skal ikke av denne veien veldig lenge, for å si det sånn. Nei, bare tenk bare litt. Der står det Burgos til da. Ja. Så Burgos ligger jo en 20 mil lenger sør enn Victoria. Denne veien går til Madrid omtrent. Ja, det er sant. Burgos, Madrid. Burgos ligger omtrent midt mellom her og Madrid. Ja, ja. Da holder jeg ikke på for deg. Så lenge Burgos dukker, skal man glemme Victoria. Ja, kan jo det. Så nå starter vi en opplasting som skulle vært på fredag. Egentlig skulle den vært på torsdagskvelden der på Karlsberg. Ja. Men den stoppet jo på 49%, så må vi begynne om igjen. Hva? Har du ringt på oss? Jeg lastet opp, ja jo, det ser ikke så galt ut. Han har tenkt å bruke ca. en time på å laste den videoen, så det er nok ikke noe 4G her, men det må i hvert fall være 3G. Kan den bruke 4G, den penneplanen? Ja. Men hvis det er en i Spania, vi har 4G, så kan du ha det. Jeg lurer på om det bare var inne i San Sebastian by. Det var ikke mange plasser, men de har jo lovt en veldig rask utbygging av... De skulle bygge ut 4G-nettet ganske raskt over hele Spania. Så at vi skulle få det i løpet av året i Merida også, altså. Og da lurer jeg på om det kan være fornuftig å bare si opp. Denne store, Endre. Ja, la oss bare kjøre inn og kline. Vi kan ikke verifisere meg om vi kan kline. Tenk meg, jeg